Og det Ingrid Skjeldrup Bygland fra Dale Carnegie-instituttet. Hun skal prate om hvordan man skal gjøre forandringer i praksis i livet sitt. Hvordan få til varige endringer. Det sikkert veldig mange trenger. Det tips og råd for hvordan man kan gjøre det. Så vær så god. Tusen takk. Undersøkelser sier det at det faktisk bare 30% sjans for at en endringsprosess skal lykkes. Så tenk for deg selv nå da. Tror du at du i den gruppa med de 30% som klarer å endre en annen? Eller tror du at du i den 70% som ikke får det til? Hvis du er i den 70% sjansen i potten som ikke får det til, hva har du sjansen å gå nå? Ja, men flott. Da regner jeg med at alle vi inne her, vi er av de som får dette til. For det skal vi jobbe med nå denne halvtimen her. Hvordan får vi dette til i praksis? Jeg heter jo da Ingrid Skjeldrup Bygland. Jeg jobber som instruktør, trener og konsulent i Dale Carnegie Training Norge. Og vi har jobbet med å endre vaner i 103 år, nettopp for å få den potensialet vi har i oss ut, klar å prestere bedre, og for mange å få et bedre liv. Vi kjører både lederskapstreninger, kommunikasjonstreninger og salgstreninger. Og det en ting vi har erfart i 103 år, det at ingen kommer til å lære så mye som en pøkkel at jeg står og snakker her i 30 minutter om hvordan endre vaner. Skal vi få litt med oss, så trenger vi å reflektere, og vi trenger å erfare litt selv. Så er vi klar for det den kommende halvtime nå? Og faktisk være litt aktiv deltagende. Hva sier dere? Ja! Ah, det er herlig, og det er jo sent på ettermiddagen, så det passer egentlig bra, så vi skal sovne her, ikke sant? Ja, men bra. Første refleksjon da. Tenk igjennom. Hvor god er hver oss som sitter her inne? Hvor god er du egentlig til å lytte? Og hvem lytter vi egentlig til? Er vi gode til å lytte oss selv? Våre kolleger? Hvor godt lytter vi egentlig til de pasientene eller klientene vi har for å forstå deres behov? Jeg tror jo er vi gode til dette, så det er lettere å endre en vane hvis vi vet hvem vi er og hva vi vil. Så derfor så tenkte vi skulle gjøre en liten øvelse hvor vi faktisk ser på det. Hvor god er vi til å lytte? Og dere sa jo nettopp at dere er med på det, ikke sant? Ja, men så bra. Men bare sitt, skal jeg si kort hva vi skal gjøre nå. Og det er faktisk, når jeg på mitt signal, så skal hver en av oss som sitter inne her, vi skal reise oss, vi skal begynne på den siden, og vi skal se den veien, og vi skal finne en partner som sitter ved siden av oss. Og vi skal reise oss opp, stille oss rygg mot rygg, og være musestille. For da kommer jeg til å gi en ny instruksjon heter det faktisk. Er vi klar for det? Da begynner vi her, så vi begynner helt på kanten, finner en partner, reiser oss opp, rygg mot rygg, musestille, og så går vi bortover sånn her. Så noen av enden må kanskje se seg bak for å finne en ledig partner. Så hold fanden på enden til du har funnet en partner. Musestille. Har du ikke en partner, så opp med en hånd, så ser du kanskje noen andre med en hånd opp. Her, det er en her. Er det noen ledige? Ja, det er en ledig her fremme. Du er i midten der. Ja, se bak der i blå skjorte, han kjekker der. Ja, nå kommer vi frem. Nå har alle funnet seg en partner. Er det en igjen? Kan noen hjelpe hverandre ut i midten her? Hvis vi møtes på midten? Er vi klar? Bra. Oppgaven er som følger nå. Vi kommer til å få ett minutt hver. Og det vi skal fortelle om det er, hvordan gikk det forrige gang jeg skulle endre en vane?
Så vi får altså ett minutt hver. Og den som skal begynne i det paret du står nå, og fortell om forrige gang du endret en vana, hvordan gikk det, det du som lavest. Oppgaven forstått? Og dere, jeg må bare be om litt mer samvittighet. Nå, jeg kommer til å rope når det har gått ett minutt, så da kommer jeg til å si tid! Og siden vi over 200 her, så det kjempeflott om vi musestille, så sier jeg videre hva som skjer. Men du som lavest, vær så god og fortell om forrige gang du skulle endre en vane. Vær så god. Snu, gjerne snu dere mot hverandre. Høyest i parret som får lov å gjøre akkurat det samme. Hvordan gikk det når du skulle endre en vane sist? Du får også ett minutt, og jeg kommer til å si tid en gang til, så det flott at dere stille. Perfekt, kjør på! Som følger nå, du som lytter først, det vil si du som høyest i parret. Din oppgave nå, du kommer til å få ett minutt. Oppgaven da å gjenfortelle alt din partner fortalte deg. Og da gjelder jo, hva fikk du med deg, både av hvilke ord ble brukt, hvordan var kroppsspråk, stemme, variasjon, og har du virkelig mulighet til å speile den andre personen. Du har ett minutt, og så kommer det til å se tid igjen. Vær så god! Thank you.
bytte av en, så nå får du sjansen den andre også, og virkelig spille det den andre fortalte deg. Kjør på, vær så god, du har ett minutt. Ja. Som fikk noen å ha her. Vær så god, to minutter for dere. Som hadde gjort seg en liten aha. Får vi se? Vi snakket jo med en alle sammen. Hvem snakket med noen som hadde gjort seg en liten aha om hvor vi var til å lytte eller dårlig eller en aha? Ser vi noen i hele tiden? Dere sa jo at dere skulle bidra. Ja, se her. Ja, vil du bare, betydningen av bakgrunnsstøy. Hva var det dere tenkte? Nei, bakgrunnsstøyen forstyrrer så mye ja. At du sliter med å få med deg hva den personen sier, selv om personen veldig nærme deg. Ja, hva krever det oss da virkelig for å få det med oss? Det mye energi, ja. Og da mister du mye av innholdet. Aha! Så fokus viktig når det skjer mye nettopp for å være til stede og få med seg det den andre sier. Ja, men bra! Det krever litt av seg. Der nede har vi et innspill. Ja! Hun opplever seg motsatt av det vi hørte her, og vi veldig forskjellige. Ja? Hva tenkte du, hva lærte dere
går nesten an å stenge alt ute hvis du snakker med noen som virkelig interessant. Fikk du med deg det hun sa også da? Var du bedre til å lytte enn det du hadde tenkt? Nei? Hvem her inne var, fikk med seg mer enn de hadde trodd på forhånd da? Opp med en hand. Nei, det var ikke så mange altså, jeg må si det. Noe var bra. Men hva tenkte vi da at vi var, fikk med oss såpass lite som vi gjorde? Hva tenkte vi om det? En gang til? For kort tid. Hvordan for kort tid? For å presse, for det var bare ett minutt. Å lytte eller fortelle? Å lytte. Å fortelle kanskje mer. Hvor mange satt og tenkte på hva de selv skulle fortelle etterpå? Hvor mange kjenner seg igjen i den? Da synes jeg dere greier med dere selv. Jeg vil tippe at 80% satt og tenkte på hva de selv skulle fortelle etterpå. Det var et innspill på første rad. Hun var før deg, så kommer vi bort til deg. Her var et innspill. Ja, min kloke partner Karim her. Min kloke partner Karim siden av meg her, han kom frem til dette med at det å gjenfortelle er mye vanskeligere enn å høre det. Fordi man trekker bare ut essensen, så det blir et sammendrag. Ja. Og det kan være bra å få med seg essensen da. Absolutt. Således så virket det ene minuttet hvor vi skulle gjenfortelle veldig mye lenger enn det ene minuttet når vi skulle dele våre indre... For det kan være at vi skjalta bort en del av det som vi da kanskje ikke selv tenker som interessant, men det kan jo være at den andre som fortalte det synes det var kjempeinteressant. Og det er jo litt med hva kommer ut og hva kommer inn. Tusen takk! Det var et innspill der da. Ja? Ja. Jeg følte at de to siste spørsmålene du stilte nå, fikk litt feil utfall for meg på en måte, for du spurte hvor mange av dere lytta bedre, var det det du sa? Lytta bedre enn det dere trodde på forhånd. Og da rekte ikke jeg opp handa, for jeg hadde jo tro på at jeg skulle lytte bra. Og derfor så ble siste spørsmålet ditt litt sånn, ja. Da burde jeg jo se på hvor mange tenkte de var en god lytter og fikk det bekreftet, ikke sant? For det var det mange fikk bekreftet. Hvor mange fikk bekreftet det? Wow! Tusen takk for innspillet! Jeg sier jo, hvordan stiller vi spørsmål? Sånn får vi jo svar også. Super. Men det vi har erfart er nettopp det at hvor god er vi å lytte til oss selv? Hvor god er jeg å lytte til meg og hvem jeg ønsker å være? Så det er lettere at jeg kan endre de vanene, for jeg ønsker jo å være sånn. For at jeg skal prestere bra eller ha et bra liv. Og hvor god er vi å lytte til våre pasienter og klienter? Mange av dere er jo i den situasjonen også. Jeg ser jo det yrket jeg har, så det er så lett å se at ja, men du trenger jo å endre det og det og det, da kommer du til å få til alt det her. Men det gjør jo betyr jo ingenting hva jeg sier. Personen må innse det selv. Og da er det viktig å være god i lytteregenskapen. Og det tror jeg har vi det, så er det også lettere å endre en vane. Men dere, hvilke dårlige vaner er det vi har da? Hva kan være dårlige vaner? Hva tenkte dere? Kast ut noen stikker. Ja, vær så god. Utsettelse på ting vi skal gjøre, ja. Ja. Flere? Hvor mange som har lyst til å trene mer enn de gjør i dag? Ja, der bak i hvit. Man har vel alltid lyst til å trene mer enn det man gjør, men så er jo dagen har deg, så er det sånn som du sier at vi skal sette ting og bare ditt og datt og den masken skal vi ha og vi skal ta det på. Så vi gjør andre ting enn det vi bør gjøre, så vi utsetter ting. Andre dårlige vaner vi har, eller kanskje vaner vi bør få i gang, ja? At vi legger oss alt for sent. Vi legger oss for sent? Jeg gjør det. Og hva skjer når vi legger oss for sent? Da blir jeg så trøtt om morgenen. Ja, vi blir trøtt. Noen skal slutte å røyke, noen skal trene mer. Noen skal kanskje jobbe mindre. Noen kanskje ønsker å jobbe mer. Men tenk for deg selv da, hvilken vane ønsker du å endre? Monotoni. Jeg hørte ikke helt. Ja, og få mer variasjon i hverdagen. Ja, men bra. Men dere har hatt mange foredrag om ernæring og kosthold og mange ting. Tenk gjennom for deg selv nå, for at du skal få et bedre liv, eller kanskje klare å håndtere din jobb enda bedre. Hva er en vane du kan ta tak i? Alle sammen kan reise opp, og når du har kommet på den vanen du kan ta tak i, så kan du sette ned. Så alle sammen opp og stå.
Vilken man det kan være av en som sitter her tar taket? Eller har lyst til å gjøre noe med? Når du har kommet på deg, vær så god og sitt ned. Ser ut som de fleste har satt seg ned. Ja. Men dere, hvem er litt tøff og tør å si fra? Ja, men jeg ønsker å gjøre noe med det her. Er du så tøff at du kommer opp hit? Ja, du. Kjempebra. Kan være du skulle ha den mikrofonen, altså, men ja. Ja, men... tør du å være litt åpen, og så kan jeg stille deg noen spørsmål, så kanskje vi kommer et steg på veien. Ja, du er kjempetøff. Hvilken vann er du ønsker å ta tak i? Jeg skal begynne å spise mer kål. Har dere snakket om kål i dag? Det har vi. Aha. Hvorfor ønsker du å spise mer kål? For å få en bedre tarmflora. Ja, hvorfor er det så viktig for deg? Nei, det har jeg fått beskjed om, og ja. Det må til for at syken skal være bra og alt mulig. Ja, men så flott! Livet skal visst bli mye bedre hvis man spiser kål. Bra, så spiser mer kål. Men tenk da, hva må du gjøre annerledes enn det du gjør i dag? Eller mer mindre annerledes hvis du skal komme i gang med å spise mer kål? Hvorfor må jeg begynne å kjøpe mer kål? Ja? Ja, så jeg begynner kanskje å føre mer på samboeren min, da, som egentlig har sagt det hele tiden, at grønne grønnsaker er veldig sunt. Ja, hør dere hva han sier? Ja, flott. Og at jeg, ja, at nå biffen må bli litt mindre, og, eller vent litt, tallerken kan bli litt større. Tallerken skal bli større, yes. Og der skal både være kål og en mindre biff. Nei, ikke mindre biff. Tallerken må bli større. Sånn ser jeg plass til begge deler. Men så helt konkret i hverdagen, hvem er så handlet, du eller din frue, eller samboer? Handler mat. Ja, så du kan sørge for at denne kålen faktisk kommer i hus. Det er kanskje det som er problemet. Jeg handler veldig ofte, ja. Så du kan sette dette i verk selv? Ja, jeg må det. Ja, hvilke dager i uka handler du? Oi. Det er veldig, når det er tomt, da... Men da er det jo en barriere hvis du skal ha kål til middag den dagen, og faktisk... Ja, det er det å lagre mer kål, da. Ja. Hvor lenge? Hold kålen seg. Ganske lenge. Så du kan faktisk ha et bra lager. Ja, det er dårlig plass. Jeg bor i en ikke fullt så stor leilighet. Så jeg trenger litt plass, da. Jeg må forslage hvor man kan lage kål. Er det bare? Ja. Altså, flere krukker og mer kål. Så mer kål, du. Du har jo ikke valgt den vanskeligste vanen å komme i gang med da. Men tenk på, du vet, du skal begynne å spise, du skal handle mer kål, du skal spise mer kål, for det vil gi deg en bedre tarmflora. Ja. Hvem trenger du å være på, som person da? Tenk hvilke egenskaper trenger du å ha for å komme i gang med dette? Nye egenskaper. Nei, ja, egenskaper. Da tenker jeg, hvordan vil andre beskrive deg når du virkelig kommer igjen i gang med dette og får en god syke? Da vil jeg jo være mer målbevisst da. Mhm, ja. Jeg vet ikke, ja. Ja, men jeg tenkte et bra ord. Må bevise deg skal i gang med dette. Hvem kan holde deg ansvarlig at du kommer i gang? Sitt din frue nede her. Hvor henne? Hvor er du opp med henne? Ah! Hun er litt mer skjønner til meg, da. Så la den veste her. Men hør, kan du holde deg ansvarlig på dette? Ja. Herlig. Tusen takk for at du stilte opp. Hva heter du? Fredrik, herlig. Tusen takk. Nå skal Fredrik spise mer kål. Det kunne vært vanskelig, for eksempel, jeg skal slutte å røyke. Eller jeg skal gå ned 10 kilo. Det hadde kanskje vært vanskelig å komme i gang med. Men litt bare for å beskrive hvordan vi jobber hos oss, som kan være lurt å jobbe hvis vi skal jobbe med noen som skal endre en vane. Så kan vi oppsummere kort hva... Det var Fredrik, ikke sant?
sa han. Og han, her jo det resultatet han ønsket. Jeg ønsket å spise mer kål. Var det Fredrik? Ja, fordi at da får jeg bedre tarmflora, og jeg får bedre syke. Så kunne vi dra den videre. Ok, hva vil det føre til i hverdagen for deg? Vil det være velvære? Hva vil det egentlig skje? Så sier Fredrik, ja, men jeg må bare i gang og kjøpe. Jeg må kjøpe mer kål. Jeg må kjøpe så stort lager at jeg har det på plass i kjøleskapet mitt. Og han har faktisk en frue som kan holde ansvarlig for, ok, nå biffen for stor og i det hele tatt. Men så det jo sånn at for de fleste vaner, for at de skal spise mer kål, en skal slutte å røyke, så det lett å si, ja, men det bare å begynne å spise kål, det bare å slutte å røyke, hallo, hva problemet? Vi vet jo egentlig hva vi skal gjøre, og likevel gjør vi ikke det. Hver og en av oss vet, ja, men de har tidligere til seng, så ja, men hvorfor gjør vi ikke det da? Og det har med, hvem trenger vi egentlig å være som personer? Ok, Fredrik trenger å være mer målbevisst for å komme i gang med det her. En trenger å ha mer fokus, en trenger å bygge mer trygghet for å komme i gang med folk, med ting. Og det har med hvilke egenskaper og karakteristikker vi trenger å ha som personer. Og da det ikke alltid bare å si dette må jeg gjøre, men kanskje det du må trene på, det å få mer målfokus og bli trygg på deg selv. Virkelig trene disse egenskapene. Høres det fornuftig ut? Og jeg tenkte at vi kunne få lov til å trene på nettopp det lille her. Hvordan kan vi stille spørsmål til hverandre så vi finner ut både hva er van vi ønsker å endre, hva det vi trenger å gjøre, men ikke minst også hvilke egenskaper trenger vi å ha for å få dette til. Så helt konkret, så setter vi oss i samme par vi var i stad. Vi reiser oss opp rygg til rygg, og så skal vi få 3 minutter å coache hverandre. Men denne gangen har jeg et par spørsmål til dere. Vi begynner altså på denne siden. Hva er van vi ønsker å endre, som vi alle har bestemt oss for? Få med hvorfor dette er viktig for deg. Det med psyken, så du virkelig skjønner verdien av det. Ok, og så er det sånn at fortsetter vi som før, så skjer det samme. Så får jeg, må jeg gjøre mer av noe? Må jeg gjøre mindre av noe? Hva må jeg gjøre annerledes for å komme i gang? Og den her, hvem kan holde meg ansvarlig? Fordi at skal vi bare holde oss ansvarlig selv, vi er svak. Jeg får det ikke til. Jeg må fortelle det til alle rundt meg hva jeg jobber med. Sånn at de kan pekke i meg når den biffen for stor, eller... Og da finne ut hvem, hvilke egenskaper vi har, og hvordan vil andre beskrive deg når du får til dette. Vi skal få 3 minutter hver og stille spørsmål til hverandre. Så hvis alle bare reiser opp rygg til rygg igjen, så skal jeg fortelle hvem som begynner i dette tilfellet. Bra, det blir snart, snart igjen. Yes, dere, vi på plass? Dere skal få spørsmålene opp igjen på tavla, men denne gangen du som skal få begynne å stille spørsmål til den andre om denne vanen den andre ønsker endre, det du som høyest denne gang. Du får begynne å stille spørsmål. Og du får 3 minutter å finne ut både hva personen må gjøre og hvilke egenskaper de trenger som person. Hvem, er det noen som har et spørsmål for vi setter i gang? Den kommer på i hvert øyeblikk. Men hvis jeg skruer den på nå når jeg står her, så er det ingen som hører på meg, skjønner du. 3 minutter, vær så god, kjør på! Thank you.
Da bytter vi. Du som ble coachet nå, er det din tur å spille spørsmål til den andre. Vær så god. Eller ut fra å bli coachet selv. Hva var en ting du lærte om deg selv? Vær så god og diskuter med sidemann.
lærte vi selv, eller hvem vi snakket om? Hva har vi lært? Jo, vi har snakket her. Kom inn da, der har vi. Vi har noe på første rad her. Vi kom frem til at I utgangspunktet så har nok de fleste de samme utfordringene I mange sammenhenger. Hvordan da? Vi hadde veldig like endringsmål. Og hva var, kan du si hva det var? Ja, han skulle være mer effektiv, og jeg skulle være mindre fem baller I luften på en gang. Mindre? Slutt å ha fem baller I luften på en gang, og heller ha en og en ball etter hverandre, for da kommer jeg til å løse den, 10 baller. Den. Ja. Og hva krevde dere å få gjort det? Nei, det... Distraksjoner kan vi jo for eksempel prøve å lukke øynene for, og ørene, og lysten, ikke minst. Fordi noen ganger så det en distraksjon som kommer som du har litt lyst til å følge etter. Du bare poppa noe opp der og der og... Ja, ja, ja. En mail med noe interessant, eller... Oh. Ferskbrygget kaffe, eller ja, det mye, mye rart som gjør at man skifter fokus. Så bra, det en del ting å trene på deg. Sett seg for seg selv, slå av pop-upper og I det hele tatt. Ja, men bra, andre har vi gjort oss. Vil du sende den bare på raden bak? Jeg har en hjelper, men han forsvinner litt ute I der. Ja. Jeg la merke til at det var veldig vanskelig å bare lytte stille og ikke komme med min konstante friste som alltid stiller spørsmål for å hjelpe vedkommende litt på vei og se om jeg selv følger med I samme retning. Det kan være en ressurs, men det kan også være noe som kan binde tankegangen til den som skal prøve å få sagt ting selv, for det jo en stor terapi I det å kunne uttrykke sin egen situasjon med egne ord. Så det en balansegang som kreves der. Så still spørsmål og hold stilt. Kanskje det. Var det flere som kjente seg igjen I den? Min erfaring på det at når jeg da har stilt et spørsmål, og det blir stille ganske lenge, det da gullkornet kommer. For da har du truffet virkelig nerve etter annet der. Men hvem liker stillhet? Det en øving. Tusen takk, bra refleksjon der. Bra! Et innspill til! Hva lærte vi? Vi har en midten, hvis du bare går ned der litt. Ja, grønn genser. Det var egentlig ikke noe jeg lærte, vil jeg si. Jeg bare var uenig I det du sa, at man må ha en annen til å holde seg ansvarlig. Jeg føler man må ta det ansvaret primært selv, og ikke skylde på andre. Det blir for lett og ikke. Det kanskje jeg brukte et feil ord. Min erfaring at det hjelper mange å endre en vane hvis vi forteller de fortell det til andre rundt oss, og kan si sånn som jeg har jo alltid trodd at jeg supergod til å lytte. Jeg ganske god til å lytte, men jeg har jo fått en refleksjon at dette må du faktisk jobbe på mer. Så det vil si at alle mine kollegaer får vite om det. Når jeg kjører ledertreninger, så har jeg alltid noen jeg allierer meg med for å få feedback, for jeg ser det jo ikke alltid selv. Men det jo helt klart, jeg må jo ta ansvar for det, og mitt ansvar jo at jeg vel å si det til noen, og tenke at dette vil jeg jobbe med, og jeg må minne meg på det hver eneste dag. Men det jo mitt ansvar, ingen andres ansvar. Men jeg kan gjøre det lettere for meg selv. Ja, at du mer forplikter litt når man ikke sant? Sier det. Hvordan går det med det du jobber med nå? Hvordan det? Nei, men vi må ikke. Noen jo så tøffe at de klarer dette selv. Jeg klarer det ikke. Nei, en ting at man kan gi beskjed til andre og på en måte få de til å hjelpe seg og passe på at man gjør de riktige tingene og tar riktig valg. En annen ting det at hvis man forteller folk om mål man har og ting man har oppnå, så får man også bekreftelse der da, som gjør at det kan bli vanskeligere å gjennomføre. Hvordan da? Fordi du allerede på en måte har fått en sympati eller en bekreftelse på at du gjør noe bra, at du vil noe bra, men så har du ikke nådd ditt etter deg. Da kan det bli vanskeligere kanskje å få gjennomført det. Hva tenkte du om det? Om det han sa nå. Det jo, ja, her synspunkt på første dag. Nei, bare, hvis jeg har forstått deg riktig, da, jeg bare tenkte på når jeg sluttet å røyke for mange år siden, så var det ikke så sjelden at jeg opplevde at noen sa, ja, du kan jo bare ta én røyk, vel? Kan du ikke, vær så god, liksom. Og det
det jo friste noen ut I ulykka på en måte, og da... Så det ikke sikkert at det bare støtte å få utenfra. Det jo dårlig gjort, tenker jeg. Ja. Da vil jeg si til alle, for enhver pris, prøv å ta en røyk, stopp meg, steng meg inne! Men om det så at man taler om for alle at nu skal jeg gjøre dette, og så som jeg tolkade honom, det var at da det liksom allerede gjort. Och då kan man, jo man har berättat om man har någonstans inne I psyket så har man, man liksom allredan färdig med den grejen och då kan man slappa av lite grann. Och så kanske man lägger det lite grann på is. Var det sånt du mente? Ja. Men då är det ju att vara modig och få feedback. Är jag blivit bättre på detta nu? Hvor långt på en skala 1-10, hvor syns du jag ligger nu? Vad kan jag göra mer för att förbättra mig? Och vara lite tuff på det va? Ja. Men dere, vi har brukt lite tid nu. Jag vill bara uppsummera väldigt kort. Det jeg prøvde å få det til å se I dag, mange terapeuter her, og også hvordan vi jobber med lederskapstrening, det har ikke bare med dette skal jeg oppnå, og dette må jeg gjøre. Alle vet hva vi må gjøre, men hvem må vi være? Og også det gjør vi I del karni, trene de egenskapene, hvem trenger vi å være for å få dette til? Vi har fått en smakebit nå, og, har du, og I disse to bøkene, det sies faktisk at vi mennesker har to hovedutfordringer her I livet. Det relasjon til andre mennesker, Hvordan får vi det med oss? Hvordan får de til å synes at vi ok og har lyst til å jobbe med oss? Det kan du lese mer om I dette århundrets managementbok. Litt flåsete titel på norsk, på engelsk en How to Influence and Influence People. Veldig mange bra eksempler på hvordan skal vi håndtere, bygge tillit til andre mennesker. Og så har det den andre utfordringen, altså relasjon til oss selv. Stress, bekymringer. Her det mye vatt. Ta tak I det du kan ta tak I, og hvordan styrer du tankene dine I forhold til det du ikke kan ta tak I. Så du kan få et bedre liv og klare å prestere bedre. Disse bøkene selger Jan som ansvarlig for denne I bokhandel sin. Har du ikke bare lyst til å lese om det, men også få hjelp til hvordan skal jeg faktisk endre noen vaner, praktisere enda mer, så kan du komme og snakke med meg etterpå, for det det vi gjør I våre lederskapstreninger. Jeg håper dere synes det var ok med litt praktisk trening, og så får dere ha en fortsatt fin lørdag. Ha det bra!